Hei sann, Hei sann, folkens! folkens! Khaled og Omar her, eller som de kaller oss, The Boys. Eller vi kaller oss det. Men, ja. Eller men, The Boys. Skjønner. Så, boy, ja, i dag så er vi veldig lei oss. I går fikk vi ikke lagd en video, fordi vi grillet ute. Vi var litt opptatt, så... Ja, det er kult. Ja, der. Nei, ok, jeg skal ikke tunge mer. Ok, jeg kødder. Nei, jeg er tilbake. Ok, vet du hva? Nå skal jeg ikke tunge mer. Hva skal vi lage da? Hva skal vi gjøre? Ja, bare spille det. Spille noe. Vi kan spille... Nei. Hva skal vi spille, folkens? Vi har ikke noen forskjell. Her skal du det der. Å, jeg brukte det. Aset! Nei. Denne gangen tar vi dette. Det gjorde vi forrige gang. Det forrige gjorde vi. Så kjedelig. Det er ikke to player. Seriøst. Jeg visste det. Ikke lik sted vi hjemme og se de store sportsbegivenhetene der du er i sommer. På hytta. I båten. Eller på reise, uten ekstra abonnementskostnad. Akkurat nå har vi et knalltilbud. Riks-TV, en pris, TV overalt. Jeg tror dere ser hva jeg gjør nå. Hvis dere ser det, så vet dere hva jeg gjør. Forrige gang så hadde jeg en ting jeg ønskede. Er ikke den her? Nå får jeg bare skrive inn på TV. Ikke se på skjermen! Jo, dere får se på skjermen, det kommer ikke opp av passer i hva jeg skriver, ser du? Åja! Ja. Dark in a scroll roll. Jeg hater den navnet. Jeg skal ta vekk dette, så ses vi når det er. Ja, nå er vi sånn litt inne nå. Det skal begynne nå, så ja, snart. Jeg hater den reklame da. Det skal begynne nå. Det er ikke en reklame, det er jo spille. Kan du fatte at du ikke skjønner det? Jeg sa ikke det. Free money. Nei, det er bare det er lur. Det er ikke lur. Hva skal vi gjøre da? Nei, kom igjen nå, jeg vil titti ikke. Titti og tappa. Så bare sånn. Hvorfor gjorde du titti og tappa? Du har rett, så jeg har ikke bedre å tenke. Det var titti og dårlig. Så skal vi spille Coop. Hva er Coop? Coop. Er det Coop? Ja. Skal jeg begynne ut? Men hva kan jeg spille? Eller easy eller medium. Er det greit? Nei, hva skal jeg? Du skal ikke spille med noe. Du kan lade som om du har en PC. Nei, jeg liker ikke å lade som om du har en PC. Det gjorde du akkurat før. Det husker jeg. Da vi lagde sånne late-videoer før vi begynte med YouTube, så lagde vi sånne late-videoer da. Og Khaled... Kuta filmen, eller? Nei, det gjorde han. Hvorfor startet han? Hva er problemet hans? Er han gal? Hva er han gjør der? Hva ser du? Han er gal jo. Jeg kan ikke tro det. Hvorfor er han så dum? Skjønner du ikke? Han har ikke mistet noe. Gi meg penger da, dumme. Du brukte pengene. Hvorfor han er frekk, vet du hva? Jeg gidder ikke meg sånn brun. Jeg hater han. Han er frekk, han gir meg ikke penger. Og derfor ble jeg så sint at jeg bare kutte han med. Noen ganger så blir jeg veldig sint at jeg faktisk kuter. Jeg blir så sint at jeg faktisk kuter. Nå ser dere ikke hva vi gjør, ikke sant?
Nå ser du. Så jeg vil ikke ta vekk det, så kanskje det ikke ser. Kanskje det ikke ser. Det var ikke lyst til, ikke sant? Nei, jeg skal ta denne. Vi gjorde den her ikke sant. Nei, vi må ta den igjen. Fordi vi hadde ikke gjort det ferdig. Og da må vi gjøre det igjen. Vi må gjøre det ferdig. Vi kan ikke være så små babyer, vet du. That's not good. Hvorfor legger du den første apen der? Der vet du, there we go. Er det meningen at den første apen skal være der? Ja, det er bedre. Det skal være den. Man kjøpte den også, det ble bedre. Ok, så nå kommer vi tilbake når vi har litt mer greier, ok? Så nå, folkens, nå har vi kommet opp med litt mer bedre resultat. Skal vi se om dette er bra eller ikke, eller det, så er det ikke bæsj. Ja, den der er skikkelig bra, den der har jeg lyst på den der. Men den har, kan jeg ikke ta den, for det har ikke kommet bra. Jeg trenger virkelig en bedre og bedre da, så nå, til nå har vi kommet så langt. Jeg håper dette går bra. Du har ikke kjøpt noe da. Nei, det var 2000 liter mellom. Nei, ta dem. Åh, jeg tror vi tok dem. Åh, ja da. Vi har ikke fullt i hvert fall. Nei, så skal jeg spørre meg. Bare ta et pris. Åh, det gulig går kjempe. Nei, vet du hva? Jeg kjøper den. Den skal jeg ha. Oi, du kan ta en til som vekst. Skal jeg ikke ha. Det er en Apprentice, er det ikke det? Apprentice, ja, men... Nei! Jeg kan ikke tro det. Du kan aldri oppgradere den der, ja. Hvorfor oppgraderer jeg ikke den i det hele tatt? Den der! Den! Skal fikse hele! Hele greia, folkens! Gjør en mange bra! Den der er skikkelig bra! Jeg får penger for den, ass! Det var bra, jeg har kjøpt den nå. Åh, nå har jeg ikke bombe!
Men ta den siste ballongen da, endelig. Er det mulig å være så dumt som jeg skjønner? Ok, unnskyld, ikke gå vekk. Men skal se om jeg kan oppnå den. Ok, da trykker jeg. Nei, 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 nei! Gutten min. Nå må bare skjønne. Denne her er bare for å fryse, da legger jeg den bare. Så langt det går, så nå er jeg sånn litt opp. Nå fryser ballonger sånn at det går ikke. Det er greit med, det er det sorte ballonger som går hele tiden. De er ikke akkurat så litt opp. Gikk det så fort? Så enkelt? Jeg vet ikke hva det var jeg gjorde igjen. Ok, play da. Trykk play da. Vent på en sånn, er det greit? På følelsen at dette går helt greit. Ja, på følelsen. Oi, du begynner å miste liv. Du begynner å miste liv. I know, I know. Nei! Nei, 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 nei. Nei, nei, nei. Hvis dere ser det, da vi liksom... Vet du hva? Vi kommer tilbake når vi er ferdige, altså, folkens, ok? Og vi ses! Nei! Hva søren? Men nå er jeg ferdig med dette knipset, så er vi i gang, ok? Nei, ja. Jeg er ferdig med knipset, ok. Så nå, ja. Skal vi se hvordan dette går nå? Det er ikke så fort med knipset. Ja, for det er så ikke så med en gang. Egentlig ikke 3 timer. Skal vi se om vi får råd til noe sånt. Ser dere det der? Det er så rart. Jeg har jo knipset. Ikke knips! Ok, nå skal vi se om vi har kommet. Vi, folkens, i sted hadde jeg var så nærme å kunne kjøpe solbrokken. Jeg kunne ikke fordi jeg liker ikke, jeg kunne ikke, jeg bør ikke. Jeg kunne det deg, jeg kunne det deg, jeg kunne det deg. Ja. Oi, oh my god, du vet det. Nei! Jeg har den pistolen da. Nei, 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 nei. Hesse, menneskene! Kommer det der til å fungere? Jeg tror bare man stryker det, vet du. Snakken! Jeg snakker! Jeg ga ikke å vise det tullet for du gjorde nå, så jeg bare skippet det. For jeg har ikke lyst til at dere skal se min tullover på kameran, så det er nemlig hvorfor jeg tok vekk det. Var det små? Sleng igjen en kommentar hvis dere synes det var greit. Små isballer. Wow, dette gikk ikke så bra som jeg tenkte. Hvorfor har jeg denne celleren nå? Hva er celleren? Jeg skjønner ikke hvorfor jeg har holdt på. Hva er det å si for appen? Nå skal jeg ikke si for appen. Wow! Den der, den kjønner jeg på. Ja, den si for appen. Se der da! Se der da! God! Se der da! Den der! Det er den der. Den der appen. Oh my god, den der er så best. Superappen tar monkeysene. Nei, jeg mener alle ballongene. De prøver å ta monkeysene. Eller skal gjøre det. Eller er ballongene still, og apen er fremme. Ja, apen er stille.